Hestad. Hjelper sikkert på motsatt. Overlegget kommer Hestad. Klarer å få kontroll! Den ja, og her det. Og så får Brann en mulighet. Det Hestad og Løvik foran mål. Mulighet her da. Hestad i anfall. Og det dramatisk, for det ut. Hestad stikker bak og lurer, kommer til å score vel. Yes, det Olsen Hestad er med, Hestad på å score, ja! Hestad etter 35. Torsten Hestad gjennom 4-0 til Brann. Hestad blir toppskårer i tippeligaen med 8. Hestad kjemper, Fyreset Olsen er med. Der er det god. På fikse. Og det gjorde han på topp og avis. Sikkert hele gang. 3-0 til Brann. Slutt den herlige spissen Torsten Hestad igjen. 6-2 til Brann. Kommer seg inn i feltet. Tar sjansen. Kommer forbi Brann. Og Hestad blir felt. Det egne Torsten Hestad senker tyngdepunkt og bestemmer seg for at han inn i feltet på avsluttet. Se her. Her er det vilje bak. Det utrolig bra ut, og det ingenting å si på det straffet. Det Stammelsrud og Holta. Med sørkelene Vidar Moen vinner, så kan vi prøve noe med Per og Ludvigsen. Slår vi gjennom Torsten Hestad! Nei, og så... Jo, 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 jo,